26. november. Fire fortellinger fra det norske holocaust. Av Mikael Holmberg. Den 26. november 1942 gikk norsk politi til storaksjon mot norske jøder. Hundrevis av jødiske kvinner og barn ble arrestert, og sammen med mennene som var blitt arrestert en måned tidligere, deportert til Auschwitz. Dette tegneseriealbumet handler om hva som skjedde rundt denne datoen. Fire norske jøder, som den gangen var barn eller ungdommer, forteller om hva de opplevde. Tre av dem klarte å flykte, en av dem overlevde 2,5 år i Auschwitz og Buchenwald. Tegneseriehistoriene er basert på intervjuer med Gerd Golombek, Rosa Tankes, Sigmund Karno og Samuel Steinmann. Med litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.